Hola amigos. Det har nå blitt søndag 15. august. Litt sent på kvelden. Vi sitter på Bar Los Emeritos i Mérida. Og har nettopp kommet tilbake etter en fantastisk kjekk tur med bobilen på nesten 3 uker. Og hvorav faktisk over 2 av de ukene har vært i Galicia uten en regndråpe. Tenkte jeg over 2 uker i Galicia uten en regndråpe. Altså Galicia er en plass som det regner mer enn det regner mer der enn i Bergen. Rett og slett altså. Galicia, så mange dager uten regn, det er helt utrolig. Så vi er bare helt kjempefornøyde med denne ferieturen vår. Den siste videobloggen den lagt jeg på torsdag på en campingplass helt vest i Galicia. Ut forbi byen, hva var den hette, Moros. Og vi sa at vi skulle inn til den byen, og det gjorde vi jo. Vi gikk inn til byen, og vi spiste en alldeles nydelig galisisk pulpo. Altså blekksprut på galisisk vis. Det er jo Galicia som er verdens ledende når det gjelder akkurat det å servere blekksprut. Det er jo sånn at det er egentlig litt merkelig, for nettopp nå har jo Spania blitt verdensmester i VM. Og hvem hjalp de til det? Jo, nettopp en blekksprut som heter Paul, som lever i et akvarium i Tyskland. Og denne blekkspruten har ikke tatt feil en eneste gang når det gjaldt VM. Den sa at Spania skulle vinne, og det gjorde Spania. Om det var på grunn av at blekkspruten sa det, det skal ikke jeg påstå, men jeg synes jo at kanskje spanjolene ikke burde spise så mye blekksprut etter å ha liksom kommet til finalen og vunnet finalen ved hjelp av et orakel som er en blekksprut. Jeg tror han hadde Paul hadde funnet eller syntes at Galicia hadde vært et skremmende sted, men gjett om det var godt. Senere på fredagen så drog vi til Santiago de Compostela. Det er jo der alle pilgrimene skal. Og var litt forutinntatt til den byen, tenkte at der er vel ikke noe annet der enn denne katedralen som alle pilgrimene skal i. Og når vi drog der til, så fant vi ut at vi hadde rett. Det var katedralen som var det eneste som var i den byen. Og der hadde du ikke lov å komme inn med ryggsekk. Og jeg hadde jo ryggsekk med alt kamerautstyret, så jeg tenkte litt på å levere ryggsekken inn på en oppbevaring når vi så hvor lange kø det var. For å komme inn i denne kirken, så tenkte vi at nei, det gidder vi ikke. Vi er jo ikke katolikker engang, hvorfor skal vi inn der? Så vi drog videre samme dag. Og drog i retning havnebyen Vigo. Og la oss til bare noen få mil fra Vigo på fredagskvelden. På lørdagen da drog vi til Vigo, som var en veldig ok havneby. Skal ikke si at den er fin. Den har jo alt for høye bygninger og sånn bygningsmassen der og i A Coruña er jo for så vidt ikke så ulik. Men det var en trivelig promenade langs havnen, og det var vel egentlig det vi hadde forventet at det skulle være også, så du kan si at Vigo var vel akkurat som vi forventet. Og nede i en av havnekneipene gikk vi inn og bestilte enda en porsjon med blekksprut, og det var også bare rett og slett nydelig. Så skal du spise blekksprut, så skal du i hvert fall gjøre det i Galicia, det er helt sikkert. Galicia, det er der de kan blekksprut. Det er jo derfor alle kaféer og restauranter overalt i Spania ellers prøver å få fatt i en kokk fra Galicia, så de kan si at vi serverer pulpo, altså blekksprut på ekte galicisk vis.
Utover det så var vel Vigo ikke så veldig spennende, men også en veldig kjekk og greie havneby. Så drog vi videre inn i Portugal, og da mistet vi jo selvfølgelig alle muligheter til å oppdatere internett, til å sende direkte på Ustream og til å lage videoblogger som denne. De mulighetene forsvant straks vi kom inn i Portugal, for det er jo så helt sinnsfakt lagt her i verden at selv om du abonnerer på bredbånd, kommer du ut av det landet hvor du abonnerer, så er prisene på datatrafikk så dyr at du kunne egentlig heller hatt med et helt TV-team der lagt en film om deg i stedet for. Det er i hvert fall ikke vits i å bruke egne penger på å være på internett når du er i utlandet. Og Portugal er jo utlandet, selv om det bare er i nabolaget. Vi hadde egentlig tenkt oss til Coimbra i dag. For på Coimbra i Portugal altså. Coimbra, det er en by vi besøkte for 5-6 år siden. Og der spiste vi den beste hamburgeren vi noensinne har spist. Det var altså i Coimbra for 5-6 år siden. Det var et eldre ektepar som drev en liten kafé inn på et handlesenter. Og vi hadde jo veldig lyst til å dra tilbake og se om de fremdeles eksisterte. Altså, de som kjenner meg vet at jeg er ikke et hamburgermenneske, og det at jeg ser at en hamburger er bra, det er ganske ekstremt. Når vi gikk inn på dette handelssenteret og så denne baren, tenkte jeg at Endre han liker godt hamburgere da. Og jeg tenkte, jeg kan godt være med på en hamburger, slipper å tenke på noe mer mat i dag. Og det ble bestilt en hamburger, etter den hamburgeren bestilte meg en hamburger til, og så bestilte meg enda en hamburger. Etter den bestilte meg en hamburger til, og etter den så bestilte meg enda en hamburger. Ja, det stemmer med antallet. Og så betalte vi regningen, og så lurte de på om jeg syntes at de hamburgerne deres var gode. Jeg synes det var et underlig spørsmål etter å ha bestilt så mange runder med hamburgere. Så da sa jeg, som sant var, at det er det beste hamburgeren jeg noensinne har spist. Den var bedre. Altså, McDonald's og Burger King og sånt, de burde gått på kurs der hos det ekteparet i å lage gode hamburgere. Så det hadde vi tenkt å gjort i dag, men så var det jo det at typisk meg og Endre og storbyer, det var søndag når vi kom til Santander, det var søndag når vi kom til Coruña, og det var søndag i dag. Så derfor så droppte vi hele Coimbra og drog heller rett hjem til Spania, så vi kunne komme oss på internett og få fiksa sykkelen min, sånn at vi kan sykle igjen, for det er penalproblemet jeg har fått på sykkelen er jo veldig plagsomt. Så det må gjøres noen ting med. Men det blir vel, det er sommer ennå, det er kjempevarmt her i Merida. Kanskje alt for varmt for mange. Nå tåler meg å endre mye varme, men vi har tenkt oss opp til Guadalupe en av de nærmeste dagene for å kjøle oss litt ned, og så blir vi der noen dager, og ja, det er ikke usannsynlig at vi gjerne kjører litt videre og en lang plass. Om det ikke akkurat blir langt nord i Nord-Spania, så ja, jeg vet ikke. Plasencia er jo en mulighet. Der liker vi oss veldig godt. De har jo et fantastisk basseng. Eneste problem er at akkurat nå, på fredagsvaren, så startet den spanske sommerferien, så nå har vi plutselig fått konkurranse av spanjoler når vi skal rundt omkring. Så vi får se. Men Guadalupe, det blir det i hvert fall om veldig korte tid. Vi må bare oppsummere denne ferien med å si at det har vært utrolig spennende, og vi har vært utrolig heldige med været. Det har faktisk ikke regnet i det hele tatt mens vi har vært i Galicia. Siden mange synes at det er sånne videoblogger var interessante, så kommer det til å komme flere, selv om vi ikke er på bobilferie. Ha det bra, og vi snakkes siden.